Hvor mange er det? Nei, hvem er det? Du selger sjela ditt, Arthur. Okay. Jeg vil jo egentlig ikke lage potions, men jeg gjør det for å være still. Like a god in the sky, I wanna be a silk flower, like I'm never gonna die. I wanna live forever, forever in your heart, and we'll always be together, from the end to the start. That's what we do it for, to reserve our place, it's just another part of the human race. That's what we do it for, to reserve our space. Thank you.
Har vi kommet med det? Få Coldwell. Jeg tar, jeg har svårt. Bare løp langt ut til rød nå, Heistin. Løp langt ut til rød. Jeg har den. Nice, kjør her, boys. Kom igjen, boys. Soak. Vi spiller Martin. Fuck, hvor mye massespillet er det sånn her nå? Det er fripåta, eller? Det er alle unntatt Sjakan fripåta, vel? Og så får han Titan Forge! Fy faen! Ok, ikke stå i midten, forresten. Yes! Se, Tobba! Helsikken.